Tilbake til dagens tema, som da på side 424 i kompendiumet. Så alle slår opp der, så nå følger bare kompendiet, som sagt, ganske slavisk, så dere trenger ikke å skrive av alt hvis dere ikke vil, og si fra når dere gjør ting som dere bør skrive av eksplisitt, som ikke står i kompendiet. Kommunitarikk. Hvis vi skal si ett ord, hva kommunitarikk for noe? Eller si det i en setning. Hva dere ser på som kommunitarikk i lys av sist forelesning? Telling, ja. Veldig bra. Helt enig. Så det her det samme som antall kombinasjoner, eller som du sier, telling. Telling, ja. Så kombinatorikk, det måter å telle på. Vi finner antallet. Og antallet kan være stort. Antall kombinasjoner, tippekupongen, hvis vi ikke helgarderer, en tippekupongen innen fotball, der du har hjemme uavgjort borte. Det tror jeg litt over en halv million mulige kombinasjoner. Tror jeg det. Så det kan være vanskelig å telle opp antall elementer i utfallsrommet, men dersom. Og her forutsetningene for å kunne bruke kombinatorikk sånn som vi ser det. Uniform. Nå skriver vi omega i stedet for utfallsrom for å spare med litt plass. Og det betyr at omegaen vår hele verdensbildet vår. Uniform, hva det betyr? At hvert enkelt utfall i utfallsrommet har samme sannsynlighet. Så uniform samme sannsynlighetsbetingelsen. Samme sans. Det kan dere gjerne føye på hvis dere vil her nå. Da kan dere gjerne gjøre det sånn. Og da skriver vi bare en pil dit, samme sans. Sånne ting kan dere gjerne gjøre hvis du vil. Og så to. Uavhengige utfall. Og det her, uavhengig utfall, det kan du si da, hvis vi tegner en figur, det kan være ofte bra å tegne en figur. Der. Eller når det er oppfylt, da kan det lønne seg å bruke urnemodell. Da sier jeg at dersom dette er oppfylt, så impliserer det at vi kan bruke urnemodell. Og den ser slik ut. En urne ser sånn ut. Og så har vi bare n antall kuler her. Og så trekker vi s antall. Slik at da ser vi her nå. Skal vi se om vi bare... Så den her kan dere faktisk tegne opp akkurat på side her, 424, kan dere tegne opp den der. Der n lik totalt antall objekter. Totalt antall kuler, vil jeg heller skrive her nå. Vi gjør det litt enklere for oss. Objekter, eller valgobjekter, kanskje mer presist, men vi snakker jo om kuler inni her om du vil. Det en måte å se det på. Det er modellen. Og s... det antall valgte kuler. Antall valgte kuler. Så en sånn figur kan være bra å ha. Den kan vi gjerne tegne på side 424 om dere vil. På siden her nå, da vi tegner inn disse her, at M er inne i bassenget, svømmebassenget om du vil, eller i kula, urna. Og S-en, det da antall som vi trekker.